Redningsaksjonen med Santo og Kajsa. Hundene Santo og Kajsa pakker kløven og drar på en fjelltur. Men turen blir ikke som planlagt. Kajsa prøver å tulle med Santo, noe som får katastrofale følger. Nå må Kajsa bruke alt hun har av fantasi, mot og styrke for å redde sin kjære venn. Dette er andre bok av to bøker om hundene Santo og Kajsa. Boken er på 136 sider. Den har stiv perm, og det er bilder på hver side. Stort bilde og stor tekst. Lettlest bok, beregnet for barn fra 3 til 12 år, men kan fint leses av både tenåringer, voksne og eldre. Den passer for alle som er interessert i hund. Boken passer spesielt bra for de med lesevansker, og også for de fremmedspråklige barna. For her kan man se, i tillegg til at man leser, hva som skjer i boken. Man kan også få kjøpe et hjemmelaget bokmerke laget spesielt til denne boken. Bokmerket er laminert, og den har silkebånd. Du kan også velge egen tekst i bokmerket. I så fall koster det litt mer. Santo sparer penger til valp. Dette er en bok utgitt i både myk og stiv perm. Santo sørger over tapet av sin gode venn Robin. Han setter seg som mål å kjøpe en valp. Han sparer alt han tjener i over et år før han får råd til å kjøpe valpen Kajsa. På slutten av boken blir vi kjent med Kajsa som valp, og vi blir med hundene på en miljøtreningstur til Bergen. Boken er på 108 sider. Det er stort bilde på hver side. Stor skrift, enkel tekst. Og som sagt, den er utgitt med både myk og stiv perm. Boken passer for barn fra 3 til 12 år. Den er spesielt godt egnet for barn som sliter med å lære seg å lese. Den passer også for barn som holder på å lære seg norsk, da en kan se hva som skjer i bildene i tillegg til å lese teksten. Man kan også få kjøpe et hjemmelaget bokmerke laget spesielt til denne boken. Bokmerket er laminert, og den har silkebånd. Du kan også velge egen tekst i bokmerket. I så fall koster det litt mer. Santo, en hund etter oppgaver. Bli kjent med hunden Santo. Dette er en bok om storpuddelen Santo sitt liv. Boken er skrevet som et brev til han. En kan lese om de utfordringene og de problemene han hadde, og jeg hadde med han, og hans store ønske om å være til hjelp for alle han møter. I den siste delen, på 63 sider, så står det bare om Santos sine turaktiviteter. Dette kan kanskje være til inspirasjon for andre som ikke har så mange aktiviteter på tur. Du kan lese bokanmeldelsene jeg har fått på denne boken på min nettside. Du kan også bestille boken der.
Boken den har 280 sider totalt. Og altså 63 av de sidene er bare til turaktiviteter. Santo er kjent for mange barn, da han er en av to hovedpersoner i bøkene om Robin og Santo, og han er også med i bokserien om hundene Santo og Kajsa. Og jeg har også laget mange underholdningsfilmer om han på nettet. Boken den har stiv perm. Man kan også få kjøpe et hjemmelaget bokmerke laget spesielt til denne boken. Bokmerket er laminert, og den har silkebånd. Triks med hund. Boken gir leseren grunnteorien i innlæring og trening med hund. Den inneholder eksempler på mange forskjellige triks, med en detaljert skritt-for-skritt beskrivelse av hvordan en kan gå frem. Boken har 132 sider. Den er myk perm. Det er illustrert med både bilder og forholdsvis stor skrift. Alt er relativt, men den har ganske stor skrift. Man kan ikke kjøpe denne boken i en vanlig bokhandel. Ingen av mine bøker er til salgs i bokhandel. De kan kun kjøpes via meg, fra min nettside eller via min e-post. Man kan også få kjøpe et hjemmelaget bokmerke laget spesielt til denne boken. Bokmerket er laminert, og den har silkebånd. På sporet er en bok som passer for alle hunder og hundeeiere. Både for dem som vil aktivisere hunden, og for dem som vil delta på konkurranser. Boken tar oss med inn i hundens luktverden, og gir leseren kunnskap til å trene menneskespor. I tillegg til tur trenger hunden å bruke hodet, fordi luktesansen er så viktig for hunden. Elsker den å få oppgaver som innebærer bruk av denne sansen. Og sporet øker selvtilliten og gir en tilfreds og fornøyd hund. Boken er på 110 sider, og den har myk perm. Man kan også få kjøpe et hjemmelaget bokmerke laget spesielt til denne boken. Bokmerket er laminert, og den har silkebånd. Maktskifte. Dette er en science fiction-bok som passer for ungdom og voksne, og handlingen foregår i nær fremtid. En helt ny dyreart med menneskelig intelligens er genutviklet av militærets forskere. De kommer ut av kontroll. Store deler av befolkningen er blitt tatt til fange. Gjennom Maria og Bobby følger vi menneskenes kamp for å overleve. Dette er en bok uten bilder. Den er lettlest med mange avsnitt og ganske stor skrift også. Du kan også få kjøpe et bokmerke til denne boken. Bokmerket er laminert, og den har silkebånd. Robin og Santo redder jul er en hyggelig julefortelling som passer for barn i alle aldre. Boken viser at bare en står sammen, er ingenting umulig. Robin og Santo bor hos matmor som er syk. Julen nærmer seg,
og ingen juleforberedelser gjort. Hundene innser at hvis det skal bli jul i huset, må de selv sette i gang. Denne boken finnes også med engelsk tekst. This book is also in English. Robin og Santo steller i hagen. Robin og Santo kjeder seg, og matmor har mye å gjøre. Hundene innser at hvis matmor skal få mer tid til dem, må de selv hjelpe henne med det som skal gjøres. Samtidig opplever de gleden av å være til nytte og hjelpe til. Robin og Santo på telttur. Da hundene får vite at de skal på telttur, øver de seg på å slå opp teltet i hagen. Hundene erfarer gleden ved å få til noe, selv om det er vanskelig. Og de lærer at man ikke skal gi seg. Senere drar de på en hyggelig telttur. Robin og Santo på fisketur. Hundene drar på overnattingstur med båten alene. De oppdager gleden ved å sette andre foran seg selv. Robin og Santo bader. Dette er fortellingen om Robin som ikke makter å svømme mer. Men til hundenes store lettelse finnes det alternativ som gjør at Robin fremdeles kan være med. Hundene erfarer at selv om kroppen ikke alltid fungerer, finnes det muligheter.